Hallo, dette er KJab, og dette er en helt ny serie. Dette er serien som handler om å forvandle gråstein til gull. Dette laget er laget jeg starter med, og dette laget er, det er helt elendig. Se bare her. Vi har Terry, som er bare 34 i fart. Dette er altså laget som, ja, de fleste starter med på FIFA 18, nemlig et skikkelig dårlig lag. I denne serien så har jeg ikke lov til å bruke FIFA points i det hele tatt, men jeg må rett og slett spille kamper, spille Weekend League, prøve å skaffe meg mynter, og prøve å gjøre dette her laget her til et skikkelig bra lag. Men du der skal få lov til å være med meg på ferden. Etter hver eneste episode så skal jeg legge ut en spørreundersøkelse på hva spiller det vil at jeg skal kjøpe i klubben, eller hva jeg skal gjøre fremover på denne serien. Så altså får du som ser lov til å bestemme og være med hva jeg skal gjøre med dette her laget for å få dette laget til å bli meget solid til slutt. Men jeg kan ta en rask kikk på laget her. Vi har jo helt elendige forsvarsfigurer her med Terry som beste spiller, men han har bare 34 i fart, og det er jo helt elendig. Sammen så har vi meget dårlig bronsespiller. Bare se på han. Han er 46 rater. Jeg trodde ikke jeg kan ha så lave rating, men allikevel. 46 rater! Oi, det er jo helt elendig. Vi har en sølvspiller her. Perkin, 68 rater. Oi, så har vi en gullspiller. Surman. Kanskje den beste spilleren jeg har. Vi har faktisk en gullspiller her nede. Wright Phillips. Ok, det må være den beste spilleren vi har. Og så har vi i tillegg Agbonlahor. Det er mulig at disse to må spille spiss i første kampen. Og tror jeg faktisk kan man faktisk en nordmann med. Fra Sogndal, Kjemhus. Oi, for et lag. Neida, det er faktisk helt elendig. Men jeg håper at laget skal bli meget mye bedre etter hvert som det blir flere episoder, jeg tjener mer mynter, og jeg forhåpentligvis får et kjempelag til slutt, ja. Det første jeg skal gjøre nå, det er å få inn en lånespiller. Da må jeg rett og slett bytte han ut med en av spillerne jeg har. Og da bytter jeg han rett og slett ut med han 46 rated spilleren min, for han vil jeg ikke ha på laget i det hele tatt, så det er like greit å bare bytte han med en gang. Og da bytter jeg han, og så ser vi hva lånespiller jeg får. Her er altså lånespilleren jeg kan velge imellom. Det er jo meget bra lånespiller. Jeg ser jo da at jeg har mest lyst på Ramos. Så da blir det Ramos jeg tar. Fem kamper får jeg han Ramos. Oh yes! Ok, og så er det hva drakt jeg skal bruke. Det er jo ikke akkurat de draktene jeg har mest lyst på. Men jeg tror jeg velger en Leipzig-drakt som hjemmedrakt. Og så tar jeg en Spurs-drakt, Tottenham-drakt, som bortedrakt. Vi går for, ja, hva skal vi velge her? Bayern, kanskje, som en start. Bayern München. Alright, Ramos, han er lånespilleren på laget. Ellers er det mye dårligere. Men det skal bli bedre, Siden dette var en helt ny bruker, så får jeg ingen pakke jeg kan åpne. Så det betyr at jeg har bare dette drittlaget, pluss 200 mynter jeg må starte med. Så det vi skal gjøre for å prøve å tjene litt mynter, det er rett og slett å prøve å spille en kamp med dette laget her. Så får vi se hvordan det går. Her er laget jeg spiller mot. Det er ikke det beste laget, men det er mye bedre lag enn mitt lag, vil jeg tro. 70 rating, 71 i kjemi. Det skal være mulig å slå dette laget her, så jeg håper at jeg skal ha en sjans. Da er kampen i gang. Kom igjen nå. Var han frem? Nei, ikke ta han! Ikke! Åh, så skårer han etter 8 minutter. For en elendig start på serien nå. Det var dårlig forsvarsspill. Åh, det er nydelig.
Skuddet. Ja da! Ja da, da skjer det første målet i sesongen. Det er da Phillips. Phillipsen som skårer. Og der har man på løp. Og skuddet. Oi, oi. Ser de ikke gullspiller akkurat, nei. Så tar jeg den igjen. Ja da. Nydelig, nei. Ja. Kom igjen. Kom igjen. Ja da, du har den igjen. Du har den igjen. Kom igjen. Kom igjen. Ja da, 2-1. 2-1 etter 27 minutter. Jeg leder kampen. Jeg leder kampen. Jeg har verdens dårligste lag, men jeg leder kampen. Nydelig forsvar. Nei, ikke nydelig forsvar. Åh, så skårer mål. Ah, 2-2. Ok, ut med Terry. Han har bare 30 i fart. Innpå med Ramos. Åh, han tar han. Han tar han. Han skyter. Åh, vi har frispark igjen. Han får gult kort, han. Han får rødt kort. Nei, han måtte ut da. Åh, så blåser han. Takk. Takk, dommer. Jeg tror dommeren har vært litt på laget mitt denne kampen, ja. Jeg har mest sjanser da, jeg har da. Få han vekk. Det der er ikke vekk. Åh, så skår han. Åh, det er så kjedelig. Han leder 3-2. Leder 3-2. Ok, pass på. Nei, han kan skåre igjen, han. Åh, så skår han igjen. Åh, han skåret 4 mål. 4-2. Frispark. Jeg tok jo ballen. For han har rødt kort nå. To røde kort. Jeg må jo kunne klare å vinne denne kampen. Han har to røde kort. Yes! 3-4. 3-4. Ett mål igjen. Ett mål igjen. Og det er 14 minutter igjen av kampen. Kan jeg klare å komme tilbake igjen? Kan jeg klare det? Jeg er jo tross alt the comeback king. Ok, den går ut. Åh, det er overtid. Det er sikkert siste muligheten jeg har nå. Åh, så blåser han. Åh, så tappte jeg 4-3. Da var kjedelig. Da var en sjukt kjedelig kamp. Men, vi har Phillipsen på laget. Han fikk 10. Han fikk 10 poeng. Han ble sikkert beste spilleren på hele kampen. Det er bra. Og andre som gjorde det bra, det er Kullen. Kullen. Og Agbondla Hår gjorde det ikke så dårlig. Her er ikke Perkins. Ok, jeg må huske de navnene. De skal i hvert fall være med laget videre. Der ja, 432 mynter. Oi! Task completed. Ok. Da får jeg kanskje litt mer mynter da. 250 mynter til, ja. Det er jo helt nydelig. Ok. Det er match nummer to. Jeg tappte den første, 4-3. Og jeg møter et mye bedre lag. Han har nok investert i et par gullspillere, ser det ut som. Rett opp til Wright Phillips. Han prøver skuddet han. Åh, keeperen er med. Keeperen er med. Innlegget. Har med en god hodespiller da, har med. Men keeperen, han er der igjen. Åh, nei! Åh, hadde den passningen igjen gått. Hadde den passningen gått. Der er det ingen folk. Der var det en. Åh, nydelig! Åh, den nærmer seg. Den nærmer seg. Phillipsen, han er klar for å score et mål eller to han. Åh, der var han! Åh, jeg trodde han var. Jeg trodde han gikk inn. Jeg trodde han gikk inn. Nei! Nei! Nei, nei, nei. Åh, det er en nylig ball. Wright Phillips. Han skyt! Åh, så går han over. Åh, Agbondla Hår går. Foran han. Skyter han. Blir han mål? Nei. En bedre andre omgang nå. Så har jeg han. Tror jeg går litt mer offensivt og hjelper siste gang. Og så er det tidens dårligste passning. Åh, kom igjen nå! Åh, de er så dårlige til å skyte. Åh, det er nydelig. Åh, det er nydelig. Kom igjen, er det mål? Der da. Åh, så har han keeperen han. Nå har jeg mange store sjanser, altså. Åh, de er så dårlige til å skyte. Åh, jeg blir så lei meg. Åh, så blåser lommene av. Åh, du tappte min andre kamper. Men med et helt elendig lag, så da får jeg være en ganske god unnskyldning. Kun. Ja,
nesten kun dårlige bronsespillere på laget. Bortsett fra Phillips, men han klarte ikke å score mål denne kampen. Terry faktisk var banens beste, det hadde jeg ikke trodd. Han som bare 30 i tempo. Men jeg tjente litt mynter, 400 mynter på den kampen også. Går videre. 0 poeng for Olleby, men jeg håper det ordner seg jo når jeg får et par gode spillere på laget. På en link under videoen så finner du, så kan du stemme over hva spillere jeg skal få inn i laget mitt for å få laget bedre. Det er ganske tydelig at jeg trenger et bedre lag enn dette her. Så gå inn og stemme hva spillere du vil at jeg skal ha på laget. Så håper jeg at jeg klarer å vinne kamper i neste episode. Dette er KJab, vi snakkes i neste episode av denne serien. Ha det bra!